morgen. Men nok høflighetsfraser. Vi må få tid til å snakke med min kjære venninne og gode kollega Dunhill Galberg. Velkommen hit. Morsomt at du skulle kalle meg det. Ja, for det er morsomt. Jeg snur om på navnet ditt, og det blir et røykpakke og litt sånn galskap på en gang. Det er kjempemorsomt. Det har aldri hørt før. Så gøy. Du, du kjenner jo dagens gjest fra tida i P3. Hva slags fyr er det vi har med å gjøre her? Vi har med en, hva skal jeg si? Han er så snill som han ser ut som. Og han er veldig raus med klemmer. Og han har en sånn kiropraktorklem på lur også. For han kan spørre, vil du ha klem med knekk? Og da får du en klem med knekk, og da får man løsnet av ryggraden samtidig. Altså, kommer det knekkende ut? Ja. Men da må man allerede ha en ryggskade før man ber om en sånn? Altså, man ber ikke om det, man får det hvis han spør. Da får man en ryggskade også i samme slengen? Ja, det kan man også få. Jeg har aldri fått det, for jeg har ikke behov for det. Du har aldri fått klemmer av Steinar Sagen? Jo, jeg har fått masse klemmer. Ops, han er veldig rød. Men jeg har bare fått klem. Ja. Jeg har ikke fått noe mer. Men jeg har ikke fått klem med knekk, for jeg er litt redd for det. Mm. For jeg er redd for at det kan bli skadelig. Nå har nesten programmet gått, hele programmet gått. Ja, Dahlberg-show. Vi roer oss litt, eller? Vi må sette over, til min andre venn. Er du her også? Ja, Joakim Førsund. Halløy! Hei, hei. Du er jo, det er jo tidligere etablert her i programserien at du er en durkdreven gammel journalist. Mm. Er du ikke det? Ja. Ringrev? Ringrev i mediebransjen. Mm. Har du noen tips til hva sånn helt konkret jeg bør spørre dagens gjest Steinar Sagen om? Nei, nå synes jeg du har blitt så god at jeg regner med at du kommer til å håndtere det på egen hånd. Men jeg lurer bare på hva han driver med. Ja. Sånn generelt. Hva han driver med er notert. Da er det ikke noen grunn til å sitte noe særlig lenger på pinnebenken og glane. Ta vel imot Steinar Potifar Sagen! Hei, Steinar! Er det bare vanlig igjen? Nei! Takk! Kan jeg få vanlig? Nå skrava jeg sånn uten egentlig ville det. Kan jeg få sånn stikkende knasse? Det var veldig godt, takk. Så koselig. Så jeg fikk sånn refleks som var sånn. Det var så kjærlig. Nei, jeg ville at en eller annen skulle redde meg, og den ene som var der, det var Steinar. Du fikk ikke lyst på mer Steinar, liksom. Men velkommen, Steinar Sagen. Tusen takk. Jeg må bare spørre deg. Hva driver du med? Om dagen? Ja, om dagen. Om dagen, da er jeg programleder på radioen. Ja. Så bra, så bra. Det var det svaret godt nok? Det var svaret godt nok. Var du så glad at jeg skulle stille spørsmålet? Ja. Jeg fikk ikke helt... fikk ikke det. Det funker alltid. Det funker alltid. Men du, gratulerer. Du er jo rykende fersk vinner av 2 radiopriser. Ja. Årets radionavn og årets programleder sammen med dine 2 elskede kollegaer, Bjarte og lillebror Tore. Mm-hmm. Det er 5. gang dere vinner årets radionavn, er det ikke det? Vi husker ikke helt. Vi er ikke helt sikre. Hold på lenge nå. Men vi pleier å si minst 4. Ja. Og så kanskje det er 5. Hvor lenge kan du love at dere skal fortsette å lage radioresepsjonen fremover? Altså, det er såpass grei skuring at det føler at vi kan holde på med resten av livet. Jeg har regnet litt på det, og Bjarte Tjøstheim, din kollega, han kan jo da gå av med pensjon allerede om 16 år. Så... Ja, ok. Men da 16 år til da. 16 år til, Mankers. Som programleder i P3s flaggskip, så synes i hvert fall ikke vi at det er noe stor overdrivelse å kalle deg for kongen av P3. Så vi bestemte oss for å ta en tur opp til ditt kongerike, vi, og i forbindelse med forberedelsene. Merker du hvordan han er språklig? Ja, vi er det galt med det? Nei, kjempetydelig innsalg. Ja, det er veldig flott. Kongerike er veldig flott. Konge i ikke sånn monarki, om det er ikke så, like, på en måte avgrenset geografisk. Ja, ikke så verst sagt. Jo, så vi satt opp en liten provisorisk bod. Det var egentlig mer en gapahuk etter hvert oppe på P3s lokaler. Hvor da de av dine kollegaer som hadde lyst kunne komme inn og fortelle en liten ufortalt historie om Steinar Sagen. Se på dette her. Hei, og velkommen til dagen i dag. I regi av programleder Steinar Sagen. Ja, det er meg. Hallo, Bjørn. Jeg tror ikke Steinar kommer til å fortelle om seg selv at han har noen litt jentete sider. Og med det mener jeg, du vet, sånn snurt, sånn som jenter kan bli. Ikke at Steinar er snurt, liksom, men du vet sånn hvis en fyr sier til en jente sånn, ja, jeg stikker bort i helgen med noen kompiser, går det greit, eller? Og så sier jenta sånn,
Ja, ja, det går bra det. Da er det ikke greit sånn at Steinar da. Han sier det sånn. Steinar er jo en veldig sånn varm og fin person. Egentlig nesten alltid. Men så er det sånn at han, hvis det blir sms-ing hvor det er snakk om liksom, personlige ting, man kan liksom ha sms-er ganske lenge frem og tilbake med noe, så hvis det blir liksom, den grensa på hva som er personlig, ganske, den inntrer ganske kjapt da, så da er det bare stillhet, da hører man aldri noe mer. Litt rart. Han er en av de få menneskene jeg kjenner som er mindre morsom når han er full. Og det er nok fordi Steinar blir litt for full kanskje noen ganger, altså at hjernen hans ikke slutter å fungere. Bare står og stotterer for seg selv, akkurat som en hakkespett som bare står sånn ding, ding, ding. Jeg håper jo, men jeg tror ikke Steinar vil fortelle om familien Sagen sin romjulstradisjon. Da pleier ifølge Steinar det han har fortalt. Han og far og Tore drar opp på NRK ned i kjelleren her, hvor det er et pingpongbord inne i et bomberom. Men greia er at faren til Steinar han blir veldig fort svett. Så han svett, blir veldig varm og svetter mye, så han kaster av seg på overkroppen, så da står de der nede og spiller pingpong i jula i bare overkropp. Hallo, all right. La meg fortelle noe om Steinar som han ikke kommer til å fortelle om seg selv. Det sykeste er vel da han, Steinar, drepte jo en lærer i 1996. Neida. Drepte ikke en lærer i 1996. Nei, jeg kan fortelle noe annet som jeg vet at det ikke kommer til å komme opp under intervjuet. Det er at i en periode på en fire-fem år kanskje, så pleide Steinar å rive hår ut av hodet sitt og kaste det på bakken. I tillegg til det, så hadde han pornoblader på sengestammen under madrassen. Steinar, ja. Steinar Sagen. Jeg vet han har en bror, men jeg vet ikke hvem av de som er hvem, liksom. Der var det litt å ta tak i. Ja. Men kan vi begynne på bare nappe hår? Hva? Nei, det er jo altså, som en hvilken som helst annen uvan, er det ikke det? Nappe litt hår, kjafser og kaste det på gulvet slash bakken. Nei, det var altså noen Pelle Buse, noen klarer seg i rumpa. Pelle Buse, ja. Rulle, spiser. Knipse. Knipse, ja. Nei, det var en greie jeg la til meg. Dette her var jo i kanskje sånn 6-7-8 års alderen. Hvor jeg liksom tvinnet håret, eller likte å kose med håret mitt. Da hadde jeg litt lengre hår, kose med håret, og så lagde jeg liksom en sånn floke. Og når den floka var laget, så var jo det blitt en slags sånn knute, som du kan, da får du lett tak i håret, og så rev jeg den ut med røttene, altså hele den floka. Og kastet den da, liksom, hvis jeg hadde gjort det her, så bare kastet den der, for eksempel. Er det derfor? Det er ikke derfor du skal da? Nei, men det har ikke hjulpet selvfølgelig på hårvekten min, at jeg nappet ut kanskje en 200-400 000 hårsekker. Angrer du? Jeg angrer. Ja, kanskje angrer. Kanskje nå. Du har ikke tenkt på det på noen måte før, kanskje? Nå begynner jeg å angre litt på det greiene der. Du satt og gjorde noen notater her. Ja, absolutt. Her. Flere notater, nappet hår har vi tatt nå. Ja. Og så lurte jeg på, hva snurt? Jentesnurt, sier livet. Ja, og det er sikkert fordi hun... Er det sant? Ja, det kan godt hende at det er litt sant. Og det er både Tore og jeg blir veldig lett sånn snurte. Hvis ting ikke går vår vei, så er det sånn... Ja, skal vi gå på kino klokka fem? Ja. Nei, vet du hva, jeg kan ikke likevel. Nei, ok, jeg kan ikke gå på kino. Nei, det var bare en avtale, det. Bare drit i det. Det er ikke så viktig, jeg. Så sånn er jeg lett å ty her lett til. Men jeg tror kanskje Tore gjør det enda mer. Ja. Ok, greit, jeg vil ikke ha mitt selskap. Nei, da får bare gi fan i hele meg, da. Skjønner. Mm. Er du langsnurt også? Nei, det er ikke. Kortsnurt. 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 Typisk kortsnurt type. Ja. Så tok du mer... Nei, det var det jeg hadde. For jeg noterte meg spesielt P3-sjef Mats Borch Bugge. Mm. Han nevnte det at du kan bli litt unnvikende når man tar sosialt initiativ med deg, for eksempel på SMS. Mm.
Og dette, kan du bekrefte dette? Ja, det, ja, jeg skjønner hva han mener, fordi jeg liker Mats veldig godt, og det mange, jeg liker veldig mange veldig godt. Men jeg sa nei til flere liksom, nære venner for en 12, 13, 14 år siden. Da satte jeg en grense. Så jeg, i det det blir sånn en hyggelig sms-samtale, blir noe mer, og man plutselig skal møtes og ta pils, og så skal man etablere et nytt vennskap, da blir jeg helt sånn, ok, det trenger jeg ikke. Så det sikkert det at altså Mats en kompis, men det å drive og gjøre ting man på fritiden, det tror jeg ikke jeg orker. Hvorfor vil du ikke si, hvorfor vil du ikke ha flere venner? Jeg har nok, det nok. Jeg har ikke, altså jeg har ikke tid nok til å være sammen med de jeg har allerede en gang. Hvorfor skal jeg drive og få enda flere? Enda flere. Ja. Men da dette her... Kanskje... herregud, nå dette her, dette her kan bli... Hvor mange venner har jeg? Er det derfor du ikke er på Facebook for å ikke vise hvor få venner du har? Jeg har kanskje, la oss si, jeg har 8 venner da. Oj. Mm. Hvor mange er i familie med deg? Bare 4 av de. Nei, det er bare 1 av de. Altså foreldrene mine er ikke vennene mine. Nei, du regner ikke som det. Nei, det var litt spesielt. Det hørtes ut som du var veldig god kompis med faren din hvis du spiller badminton i bar og krav. Badminton? Nei, pingpong. Og voldsomme lokaler på NRK. Det er voldsomme lokaler på NRK. Det er skytebane og alt mulig. Det er skytebane. Har du skytebane på NRK? Mm, det, nå snakker vi om bordtennis i bar og kropp. Unnskyld, jeg så var skyting i bar og kropp. Kan vi ikke henge oss litt opp i bordtennis i bar og kropp? Det har jeg nesten glemt, for vi gjorde det vel et par år, Tore og fatteren og jeg. Fatteren er sånn gammel sånn bedriftsbordtennisspiller, så han er ganske god. Det er jo ikke jeg og Tore, men vi har vært et par romhjuler oppe på NRK og spilt bordtennis. Og han i bare overkropp, han svetter mye, akkurat som sine 2 sønner. Og dere også i bare overkropp? Nei, jeg har litt skam. Altså, til og med overfor brutteren og fatteren, så har jeg kan ikke spille bare overkropp sammen med de. Det blir for nært. Er det fordi faren din har en kropp som er skåret i sten? Ja, det er det. Men han er ikke flau over å gå i barings... Nei, han, vet du hva? Han er ikke flau over noe som helst, da. Han er så gøy å se for seg. Mm. Men du, det var nevnt her med SMS-unnviking, holdt jeg på å si. Du blir unnvikende til sosialt initiativ, hjelp på SMS. Mm. Jeg, altså selv om jeg stemte imot dette her, så ble det en redaksjonell avgjørelse i dag tidlig på at jeg skulle sende deg en... SMS med litt sånn kompisaktig tone. Ideen var da at jeg skulle liksom presse meg på og prøve å bli venn med deg da, mot din vilje. Jeg tenkte vi kunne se på den første SMS'en jeg sendte deg her. Hallo, Steinar. Bli kult etterpå. Kanskje vi skulle gått ut og tatt og spist middag etter sending. Ta gjerne med dama, ass. Tenkte jeg kunne ta med min. Snakkes, Einar T. Hva tenkte du da denne tikka inn i dag tidlig? Nei, jeg tenkte, er han så idiot? Bare fordi vi har fått litt kontakt, så skal han liksom begynne å klenge seg på meg. Jeg synes du virker hyggelig og sånn, men jeg trenger deg ikke, hvis du skjønner. Vi kan jo se hva du svarte på det neste her. Ja. Heinar, litt humor der. Heinar, gleder meg. Skal trene etter middag, så kan ikke dessverre. Det var ryddig og greit. Ja, og det er alltid deilig å ha en grunn. Ja, at det ikke bare sånn, jeg vil ikke møte deg. Men det er et avslag. Det er like fullt et avslag. Og så er trene veldig safe, for du kan jo ikke være med og trene, på en måte. Nei, det er ikke mulig at du kan. Så jeg sendte en sms til. Vi kan jo se på den. Skjønner. Spinning for de jeg har hørt. Jeg merker at du ser bra ut for de om dagen. Skulle gjerne trent litt selv. Kanskje jeg kunne hengt meg med, og så kunne vi tatt en kjapp matbit etterpå. Ja. Var det, altså, hvordan var det for humøret? Nei, det er jo veldig masse til, da. Ja, vi kan jo se, du svarte noe i den duren. Jævla til matmas, da. Etter trening skal jeg ettersvette en times tid, og så skal jeg kule. Ja, det var litt sånn røddig, og det var bestemt. Ja, det er sånn viktig, altså, for det er viktig med ettersvett, legge en buffer. Altså, du kan i hvert fall ikke... Du kan ikke gå rett til et møte etter at man har trent, for da er det ettersvettet. Mm. Og så er det jo en unnskyldning til. Jeg skal kule den, og det er så en viktig del av livet mitt. Ja. Mm. Og så var det en melding til her. Sorry, mente ikke å mase. Tenkte bare set. Det er en liten skriftfeil. Det må vi tåle. Kunne være hyggelig en annen gang. Og så svarer du... Absolutt. Koselig. Det var en koselig start på dagen. Ja. Det har du jo en avtale. Jeg synes det var vondt, ja. Ja, det er ikke avtale det der. Det er absolutt utropstegn. Det må man alltid lese som ironisk. Absolutt. Ja. Det skal vi gjøre.
Steinar, du er jo kinoaktuell med musikalen Mormor og de åtte ungene. Jeg tenkte vi skulle se et lille klipp fra... Hva sier du? Tenk at du er det. Jeg har sett så klippet, jeg måtte le. Faktisk. Ja. Vi skal se et lite klipp her snart også, men jeg tenkte bare, altså, før vi gjør det, så lurte jeg på om du kunne lese et lite utdrag fra en bok som jeg har liggende her. Den heter 100 ting du burde irritere deg over før du dauer. Den er skrevet av deg i 2007. Jeg tenkte kanskje du kunne bare... Er det ikke lenger siden? Jeg følte det var mye lenger siden. Ja, det er bare 6 år siden, jeg gitt. Jeg tenkte du kunne slå på side 74 og så lese det første avsnittet på M der borte, ser du? 74. 74 der, ja. Det kunne vært en fin introduksjon. Du skulle lest bare den lille betaen i starten der. Ja, ok. Musikaler. Ja. Musikaler er en underholdningsform som generelt sett er en hån mot sunn fornuft og estetisk sans. Slutt med det. La sanger være sanger og teater være teater. Ikke bland. Det aller, aller flaueste, hvis man blir tvunget til å se en musical, er det lille øyeblikket fra man går fra vanlig dialog og til sangen begynner. Det er det lille sekundet der ingen, hverken medvirkende eller tilskuere, helt vet hva som skjer. Hvem var det som fant opp denne sære måten å spille teater på? Som om teater ikke er stivt og usannsynlig nok som det er, skal man klemme i vei med en låt i tillegg. Med de ordene så kan vi se litt på et klipp her fra Mormor og de åtte ungene. Mary Lou. Nå kan ingen si at jeg ikke er min, i hvert fall. Kjære, fucking Mary Lou. Du alt jeg trenger, and my love is true. Det mulig? Det virkelig sant? At jeg blitt kongen, og denne bilen fant. Ingen finner deg igjen. Mary Lou, alt for lenge helt fortapt, men nå jeg og du. For det så lyst til å spørre deg, Steinar, hva fikk deg til å snu i musikalspørsmålet? Det er jo selvfølgelig utrolig mye cash i musicals. Altså, etter å ha vært med dette her, så har jeg jo blitt styrtrik. Nei, det er jo også... Da jeg ble spurt om å være med i Mormor og de åtte ungene, så fikk jeg høre at det skulle være en musical, så tenkte jeg, ja... Det er ikke noe vanligvis ville sagt ja til, men så tenkte jeg, faen, kanskje jeg skulle prøve det. Ja. Utfordre meg selv litt, gå litt utenfor de vanlige opptrådte stiene. Og kanskje jeg skal prøve dette her. Ja. Se om jeg klarer, om jeg klarer det i det hele tatt, uten å dø av en slags sånn av en slags skam, da. Eller jeg synes det er ganske flaut, men ja. Mm. Ja, for kan ikke du forklare for oss, oss utenfor musikalmiljøet, hvordan det er å spille inn sånne scener som dette? Det er, altså, da jeg er vant til å jobbe i radioresepsjonen, hvor man alltid har muligheten til å kommentere seg selv. Hvis man gjør noe som er flaut eller sier noe som er dumt, så kan man alltid rette det opp ved å kommentere og si det. Nei, ja, det dreit jeg meg litt ut, eller det synes jeg var litt flaut, eller sånt. Men når man skal synge en sang i en barnemusical, så er det er en til en, liksom. Det er ingen ironiske lag eller noen ting å gjemme seg bak. Så da må man bare gjøre det, rett og slett. Man kan ikke liksom, ja, nei, dette er drit. Eller du kan ikke ha den... Du har ikke noen sånn triks for å liksom legge den ironiske distansen til siden, liksom? At du ser for deg alle nakne, eller at du... Alle de åtte ungene. Alle... Nei, at du ser for deg alle de... Ser du for deg, Steinar Sagen, ser du for deg alle de åtte nakne barna? Det kan jo være... Når du sitter der og syk? Jeg tenkte ikke på det da. Men det er... Jeg har tenkt mye på det. Hvor du sa det nå, tenkte jeg, jeg har sett det nå. Rart. Nei, det er bare man må legge av seg ironien, og det går jo på en eller annen måte. Men du kommenterte jo selv det, altså den overgangen fra dialog til sang der. Hvordan løste du den?
Heldigvis så det sånn klippt i akkurat den scenen her, at jeg slipper å liksom sitte der og prate. Ja, ja, hvordan synes du det går da? Altså, jeg slipper den overgangen. Men, altså, det du sier altså at du slipper å forholde deg til... Nei, jeg kan ikke gjøre det. Unnskyld. Jeg blir flau. Du gjør det, ja. Hvorfor gjør du det? Ja. Hvorfor skamme seg over den sjangen? Ja, det er sjangen like god som noen annen. Det er ikke noen sjanger å irritere seg over det. Det liksom, velger ut hva som skal synges, og hva som skal bare snakkes. Altså. Der, når du kommer til manuset der hvor alt er på rim, så er det naturlig at man synger. Der er det der man synger, ja. Steinar, du er jo ikke bare kjent som en stor musikalartist i Norge. Du er jo også en internasjonal skuespiller. Absolutt. Og det er du. Og Lilyhammer kommer nå å starte med sin andre sesong på NRK i Norge og på Netflix da i det store utlandet. Og jeg har lest at den nye sesongen vil bli mye mer kontroversiell. På hvilken måte vil den bli det? Det er litt høyere budsjett, så det er... Kontroversielt. Ja, det kan ha mer vold, mer blod, mer skyting, mer tortur. Så det er bare mer action. Ja. Ja, det, og det er jo kontroversielt i seg selv. Sesong, du ble skutt i sesong 1? Ja. Men bare en gang? Du ble skutt flere ganger? 12 ganger i sesongen. Ja. Du foreligger jo ikke noen klipp fra den nye sesongen riktig ennå. Men vi har jo fått tak i noe mye bedre. Vi skal nemlig få verdenspremiere her i studio i dag på en replikk fra tv-serien Lilyhammer 2. Som kommer nå, og hva er det du har tatt med til oss, altså, Steinar? Det er jo litt som vanlig, det er sånn presseansvarlig, masse sånne ting, hva skal man si og hva kan man ikke si og sånn. Men jeg fryser veldig i en scene. Oi. Jeg har gått gjennom isen, så tenkte jeg skulle vise dere hvordan jeg spiller den scenen. Ja, da skal vi altså få verdenspremiere på en replikk fra Lilyhammer 2. Det var bra. Da er det altså bare å glede seg til en ny sesong med Lilyhammer. Ja. Morgen. Ja, tusen takk. Herlighet. God replikk også. Veldig variert. Faen i helvete, faen i helvete. Fryser. Torgeir fryser som faen. Torgeir, heter du ikke Roar? Jo, men jeg sier ikke mitt egen navn. Nei, er det noe sier du? Jeg sier til broren min. Ja, han er i nærheten. Trond Pause er Ervågs karakter. Han er i nærheten, ja. Det kunne jo vi spilt. Gunnar kunne spilt Trond. Spilte du ikke? Jeg trodde du spilte det. Men var det han dyttet deg ut i, eller hva skjønner jeg? Jeg kan ikke fortelle detaljer rundt det. Det er verdenspremiere i oktober. Det er jo snart. Jeg vet ikke. Nei. Hvilken dato vet vi ikke, men det kommer i oktober på NRK 1. Så det er bare å ha på NRK hele tiden fra første oktober. Plutselig så er det det. Vi skal videre fra dette til noe annet. For et av dine mange klengenavn, og det er mange, et av dem er jo Bollekongen. Og nå skal det handle om boller, rett og slett. For du er jo i disse dager så er du å se i barne-tv-programmet MKX. Det er alt for mye barne-tv om dagen. Ja, du er altså så barneaktuell. Veldig barneaktuell. Men det her er altså et pedagogisk program som tar sikte på å lære barn å regne. Og kan ikke du fortelle litt om karakteren som du spiller i dette barneprogrammet? Jeg spiller en karakter som er baker. Ja. Bakeren heter Onkel Jan. Oh, ja. Og jeg er ikke sånn at jeg leser hele manuset når jeg får det tildelt. Jeg leser bare mine replikker og den andre motspillerens replikker. Ikke helt alt, liksom. Så om han er onkeren til noen, eller om han heter onkel, det vet jeg ikke. Nei, det kan godt være. Ja, han heter onkel, at det er et vanlig navn. I Polen, for eksempel. I Polen. Men han er baker. Han blir enkel type. Glad i baking og boller. Og utover det så vet jeg ikke, jeg har ikke skapt noe mer fiktivt univers rundt denne Onkel Jan. Men så skjer jo det tragiske allerede i første episode at Onkel Jan må på sykehus. Ja. Hva er det som er foranledningen til denne forferdelige episoden? Noe skjer, noe som seerne ikke får være med på, men noe skjer at han spiser tydeligvis ganske mye boller. Han spiser veldig mye boller. Så han får rett og slett boller i blindtarmen. Nei, jo, det er jo forferdelig. Ja. Så jeg tror vi skal bare ta oss og se et litt koselig glimt fra MKX. Vi ser på dette. 10, 20,
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Kjempebra, Helene! Da kan statsministeren bare komme. Ok. Hva det, onkel Jan? Vondt i magen. Onkelen din kommer til å greie seg, men vi må ta med oss til sykehuset. Ta med dere! Han har fått en bolle i blindtarmen, skjønner du? Helene, du må få levert de 90 bollene til statsministeren. Ja, da der satt bolla i blindtarmen, gitt. Er det vanlig? Jeg har ikke hørt om det før. Det sto i manus, og da tenkte jeg, det litt sånn utfordrende for meg som skuespiller. Hvordan på en måte oppfører man seg når man får en bolle i blindtarmen? Og det var det du så der. Men dobbeltsjekka du om det faktisk var mulig å få en bolle i blindtarmen? Nei, jeg gjør ikke så mye research. Nei. Det gjør jeg ikke. Jeg går ikke inn, jeg går ikke så dypt. Jeg er ikke method actor, det er jeg ikke. Nei, nei. Mm. Er det noen som er interessert i å vite om det er mulig å få ting i blindtarmen eller ikke? Fra en utdannet vernepleier? Jeg er interessert i det. Det er ganske vanlig at blindtarmbetennelse forårsakes at man får en peanut i blindtarmen. Er ikke det spennende? Det er veldig spennende. Men mer sannsynlig. Hæ? Jeg har fjernet blindtarmen. Men de sa ikke noe om man har peanuter. Nei, det er ikke sikkert du hadde peanut. Det kan være bare en sånn stein. Bleiesnus, sånn som du pleier å si. Alltid bør si hva som er grunnen. Men vi skal ikke legge fra oss dette temaet helt ennå. Jeg snakker om boller. Selvfølgelig ikke. For vi skal gå nok et skritt tilbake i din bollehistorie. Har mye bollegreier. Jeg skjønner ikke at det er så lang bollehistorie. For det har seg jo nemlig, sånn at du var speider i barndommen. Og da du var det, så var det sånn at du var god på veldig mye. Men det var spesielt en konkurranseform du utmerket deg stort i. Og hva slags konkurranseform var dette? Det handler om bollespising igjen. Hvordan forløper en sånn type konkurranse seg? Altså, det forløper seg på den måten. I begynnelsen da vi hadde... For det var egne sånne kveller som er arrangert i Speideren, KFM-speideren på Holmlia, som jeg tror det het bollekveld eller noe sånt, ja. Så alle bakte masse boller, hadde med seg bærepose med boller, og fontanabrus ble satt på bordene, og så var det egentlig bare å spise boller og prate av det hyggelig. Og så var det liksom klimaks på kvelden, var at da er det bollespisekonkurranse, og da var det... De første årene var det å spise så mange boller du klarer. Altså til du ikke orker mer. Ja. Men så skjønte jeg at dette kan være helseskade. Helseskadelig for disse 12-åringene liksom. 14-tallet? Nei. Jeg trakk meg på det. Jeg sa 12. Det er 12. 12. Da ble det sånn, spis så mange boller du klarer på 10 minutter. Og det er også ganske mye når du ikke har magemål da. Kan jeg påpeke en ting? Ja, det er at du sier at først er det en helt vanlig kveld hvor vi spiser boller og koser oss. Og så etter at vi har spist boller og koser oss, så starter vi. Så du har allerede antagelig spist 3-4 boller. Ja, man har lagt grunnmuren, som det heter. Men jeg må bare spørre, hvilken titel var det man fikk hvis man gikk til topps i denne typen, denne disiplinen? Hvis man vant, ja. Så ble man bollekonge. Og jeg vant 3 år på rad. Ja, for det var... Det er en sånn plakett, bilde av Puser, vet du den katten? Den late katten. Ja. Late katten, med en veldig tjukk utgave av Puser, som var øverst, som var liksom, hvor det stod bollekonge, og så stod det liksom et par navn, og så stod det Steinar Sagen. Så det var jeg god på. Men man kan ikke bare sitte på sin høye bolle og kalle seg for bollekonge resten av livet. Så jeg har bestemt meg for at jeg skal utfordre deg til bolleduell. Vi skal altså se hvor mange boller vi klarer å spise i løpet av de 2-3 minuttene det tar å spille av den gamle barnetv-sangen Willy Bolle. God sang, forresten. Kan vi kanskje bare få trilla inn bollene her? Hvem heier dere på, Gunnhild og Joakim? Jeg holder med deg. Jeg er på Steinar. Litt tykt og tynt. Det blir tykt. Siden vi er ekskollegaer. Ok, da teller vi hver vår bollespiser. Du sier 1, 2, 3 på hans. Nei, det er en bolle inne, sier du. En bolle her! Da er det altså bare å begynne å spise i det musikken starter, og vi skal være ferdig. Altså, når musikken går av, så er konkurransen avsluttet. Jeg tror jeg forstår. Ja, mine damer og herrer, hjertelig velkommen til fullt kaos. Han vil i bolle, og resten hans kan nemlig ha skolekjøkken-time. Og da setter han Willy ungene i bolleballingen. Etter hvert som den tar ut breddene med rykende ferske boller, så eter han Willy bollene opp. Og ungene, han har ikke lukta engang.
Men så vil de bli rundere og rundere. To boller. Det bollestund. Vi har verdens beste lærer. Han blir og rund. Willy Bolle. Willy Bolle. Willy Bolle. To boller. Willy Bolle. Tre boller. Det sjukt. Vil de danse rundt? Det kult. Synger mens han slikker vispen. Det godt og sunt. Vil de bolle? Vil de bolle? Tre boller. Vil de bolle? Vil de bolle? Vil de bolle? Fire boller. Nei! Det var en lang sang, altså. Det var en veldig lang sang. Fire boller. Nei, ikke fire boller. Han spyttet ut. Fem boller. Herregud, du sa den sammen, da. Fire boller her. Kan jeg få klemme på det? Vil i bolle! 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 Her er det hvor mye det er. Her er det stendet der nå. Vil i bolle! Seks boller. Seks. Slutt spurt. Sånn. Det som en fødsel. Det der fem boller. Dette er helt alt av i det hele tatt. Jeg har ikke lyst på den der. Gratulerer, Steinar Sagen. Du er bollekongen. Ja, det var halvannen bolle foran, rett og slett. Hvordan har du klart det? Jeg putter det i munnen, og så er det en sånn enzymer og spytter sånn, som er med på å blande det inn i munnen. Den tygger jeg der. Til, og så svelger jeg det, og så... Du hadde litt bedre til teknikk fra starten, da. Og du hadde så klemte bollen som en sånn. Ja. Jeg tror ro er mye. Du har roen. Du tar det med ro. Du tar liksom. Det var da mutteren sa sånn, når hun så på disse konkurransene, sa det til brutteren, sa han sånn, se så rolig han er. Stolt mor. Fantastisk. Altid vært stolt av meg, spesielt her, sitter og spiser boller på VGTV. Nei og nei, som tida flyr, synes vi har fått til en, skal si, en dugende sending etter forholdene. Etter forholdene en god sending. Tusen takk for at du hadde så innmari lyst til å komme, Steinar. Tusen takk for at du ville invitere meg. Ja, kan jeg komme i radioresepsjon? Nei. Og tusen takk til... Kan jeg? Ja. Og gratulerer med at du kom hit. Tusen takk, det var veldig koselig at jeg fikk ut å komme. Det pleier å si. Du er som en rose i et bed av burot. Og Joakim, hva er det? Ingenting. Du får tikk opp på hyttetur med dama. Vi er på. Slenger deg med på en sånn... Ok, det er greit. Grensa mi går lenge før stedet. All right, følg med på Tørnqvist Show også i neste uke. Da er det nakensending her fra vår lille krok på VG. Og gjest denne episoden, det er apokatten Julius. Neida.